må bli med så leker vi en sang, og du kan selv følge med i boken din. Der kan du se hvordan du skal gjøre bevegelsene til de ulike sangene. Og så begynner vi. Dere får bare prate melodien, og så gjør dere bevegelsene. La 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 la.
klatret opp i trærne, og han kikket mellom grener. Han ble nesten kjempesur, så han gikk bort og hentet en annen krummelur. Tittet under stener, de klatret opp i trærne, og de kikket mellom grener. Men en lille han ble sur, og de gikk bort og hentet en annen krummelur. Krummelur. Tre små krummelurer skulle ut og fange dyr, som de skulle ha i et bur. De lette rundt på marken, de tittet under stener. De klatret opp i trærne, og de kikket mellom grener. Men den nye han ble sur, og de gikk bort og hentet en annen krummelur. Krummelur. Hvis du vil høre sangene en gang til, det bare å snu kassetten.